Hei og velkommen til Yrkesfagpodden, podcasten fra Kompetansesenter for Yrkesfag på Oslo Met. Her tar vi for oss fag- og yrkesopplæringen, og I dag så skal vi se litt nærmere på vurdering knyttet til fagfornyelsen. Og med oss for å gjøre det så har vi professor Grete Haaland fra Høgskolen for Yrkesfag. Hjertelig velkommen, Grete. Takk skal du ha. Vi har jo hatt et webinar vi, hvor vurdering var tema, og da hadde vi en sånn seanse med spørsmål og svar, og der var en del spørsmål vi ikke rakk å svare på, og det tenkte vi å ta opp igjen I dag. Du forberedt på det? Ja da, det klart jeg, vet du. Ja, IFF fikk stort fokus fra de som fulgte webinaret, og vi kan jo begynne med problemstillingen at hvilke utfordringer ser vi rundt vurdering I yrkesfaglig fordypning, og hva vil være viktig å ha på plass for å kvalitetssikre vurdering I yrkesfaglig fordypning? Ja, det ikke vanskelig å forstå utfordringene med vurdering I yrkesfaglig fordypning, særlig hvis elevene ute I praksis I virksomheter, og yrkesfaglærere eller fellesfaglærere for så vidt, ikke har anledning til å være med ut. For det betyr jo at det mye av den yrkeskompetansen de utvikler og viser I praksis som yrkesfaglærere ikke har tilgang på. Og vi vet jo også at mye vurdering har vært basert på elevene sine praksisrapporter fra perioder I bedrift I YFF. Og det jo, da det jo en veldig liten del av det de har lært som kommer til uttrykk. Sånn at jeg tenker jo at det som kanskje viktig å ha på plass, det jo at elevene først og fremst får lov å jobbe med de yrkesoppgavene som faktisk foregår der ute, sånn at de som skal være med I vurderingsarbeidet ute I bedrift, godt familiær med det som kriteriene. Altså de jo gode på de arbeidsoppgavene som foregår, og kan enkelt gi tilbakemelding på elevene sitt arbeid og hva de viser av kompetanse. Så jeg tenker det å ha på plass en avtale om samarbeid mellom den som ser eleven ute, og den som har ansvar for vurderingen inne, det tenker jeg veldig viktig. For her det jo, altså vi har jo hørt mye om de praksisrapportene, og at det det som teller. Og da vil jo den gode jobben de gjør, og det de lærer I praksis der ute, ikke være med I vurderingsgrunnlaget. Sånn at for å få vektlagt praksis, nå jo jeg tenker kjempeviktig, så tenker jeg at vi må ha med de som der ute sånn at de kan gjøre vurdering av det som foregår der altså elevene sitt handler om måten de organiserer arbeid på måten de samarbeider med kollegaer der ute I bedriften og så videre det må være med I vurderingsgrunnlaget og da tenker jeg at det det de som ser eleven som kan vurdere sånn at å ha det på plass og å få til en samtale med den som har ansvar for eleven der ute når vurdering skal gjøres og karakter settes, det tenker jeg viktig. Men når du sier håndlag og samarbeid og sånt nå, da vi ikke spissa inn imot kompetansemålet, med det? Nei, altså jeg tenker at det som læreren kan gjøre I etterkant når de kommer tilbake på skolen, det jo å utfordre på å tenke over hva de har lært. Eventuelt relatert til kompetansemål eller læringsmål hvis det for en kortere periode. Sånn at jeg tenker egentlig at kompetansemålene ikke så viktig der ute. Altså kvalitet på arbeid og kvalitet på kompetansen de viser, tenker jeg det viktigste. Og så kan vi som lærere ta ansvar for å få dem til å reflektere læring relatert til læreplanen. Ja, sånn at vurderingskriteriet trenger ikke også være en avskrift av kompetansemål. Vi omformer kompetansemålet, eller kan det være litt sånn mer generisk, som du sier, med håndlag? Ja, generisk eller ikke, men jeg tenker at det trenger ikke å være relatert til hvert kompetansemål. Altså, elevene kan jo lære veldig mye forskjellig relatert til ulike kompetansemål av et av samme arbeid. Sånn at jeg tenker at først og fremst det å få vurdert kvaliteten på det arbeidet de gjør, og det de viser relatert til det, så kan vi diskutere kompetansen relatert til kompetansemål I etterkant gjerne.
Bedriftene har etter, sånn som jeg erfarer det, ikke noe forhold til de her kompetansemålene. Nei. Men det de gode på, det å vurdere kvalitet på det arbeidet de faktisk gjør der ute. Og jeg tenker at det de må få lov å gjøre. Ja, innledningsvis I resonemangene så nevnte du fellesfaglærere. Ville det vært lurt og fellesfaglærere også å besøke elever som har opplæring I bedrift? Ja, det tenker jeg. Altså, opplæring I bedrift, det må være den beste arenan for å få til yrkesretting av fellesfag. Så jeg tenker at for meg det en selvfølge. Altså, fellesfagene ligger jo implicit I veldig mange yrkesoppgaver, kanskje alle. Sånn at det å oppsummere hva de også har lært innenfor fellesfag, det tenker jeg kjempeviktig. Altså det jo ute I drift gjennom yrkesoppgavene, de virkelig ser hva de har behov for av kompetanse knyttet til fellesfag. Ja. Så gjerne vurderingskriterier på det også. Ja, visst. Du var kanskje litt innom det, men kan vurdering av YFF, eller yrkesfaglig fordypning, da, gjøres gjennom dybdeoppgave som elever utfører på skolen, eksempelvis I forkant eller I ettertid av praksis, sånn, for å få en bedre vurdering på YFF? Ja, hva som gir den beste vurderingen, det kan man jo godt diskutere, men jeg tenker hvis man ikke har anledning til å få elevene ut I praksis I bedrift, så må man jo bruke det man har av alternativer, eksempelvis det å ha så virkelighetsnære oppgaver som mulig på et skoleverksted. Men det betinger jo at man har det utstyret og det materiellet som trengs for at elevene skal kunne gjøre helhetlige oppgaver I tråd med egne yrkesinteresser. Og det vil man jo kanskje ha innenfor noen lærefag I utdanningsprogrammet, men kanskje ikke innenfor for andre. Så her kommer det jo veldig an på om man har muligheter for å jobbe I, at elever får lov å jobbe I tråd med egne yrkesinteresser, for det jo en forutsetning, tenker jeg, for å få til rettferdig og god vurdering I YFF. Men vi har jo hatt situasjoner I år hvor ikke det har vært mulig å få elevene ut, og det klart, da må man jo gjøre det nest beste. Og det vil jo være å gjøre helhetlige oppgaver så på skolen så langt som mulig. Det vel egentlig... Sånn når det gjelder, vi har vel snakket litt, I hvert fall I webinaret, om åpne oppgaver. Og det da smart å støtte elevenes ideer og forslag når man kan forutse at resultatet kommer til å bli dårligere kvalitet. Ja, jeg litt usikker på om vi alltid kan forutså det, men jeg enig I at det kan man I mange tilfeller. Og det klart at man skal støtte så langt som mulig, men inntil en viss grense, altså man kan ikke slippe dem ut I arbeid som ikke sikkerhetsmessig forsvarlig, og heller ikke økonomisk, sånn at man må jo stoppe det på et tidspunkt, men jeg har jo erfaring for at det å ha en samtale med dem, vi ser jo en plan for det arbeidet de har tenkt å gjøre I en åpen oppgave. Og da vil vi jo ane noen aktuelle konsekvenser. Så det å ha en samtale rundt konsekvenser av de valgene som de har gjort, det å be om begrunnelse for hvorfor har du tenkt å gjøre det sånn? Jeg tenker jo at det man nødt til å ta seg tid til, og forhåpentligvis så ser elevene selv at det der kanskje ikke var så lurt som de hadde tenkt, og dermed finner en annen løsning som passer bedre. Men jeg tenker at de må være med på den prosessen så langt som mulig. Hvis vi går inn I en sånn prosess med elevene og reflekterer da, sammen med elevene over valg og framgangsmåter, vi også inne litt I en vurderingspraksis, tenker du? Ja, og jeg tenker at ja, uten tvil. Altså det å vurdere aktuelle konsekvenser det må man jo i alle yrkesfag. Sånn at elevene skal være med på det, og at de skal utfordres I forhold til valg og løsninger. Det tenker jeg, men jeg vel egentlig inne både på måter å drive opplæring på, og på grunnlag for vurderingspraksis. Skal alle elever vurderes formelt I alle kompetansemål? Skal vi ta, hva en formell vurdering og hva en uformell vurdering? Skal vi ta det først? Nei, en formell vurdering, det jo det som på en måte dokumenteres. Da blir det jo en formell vurdering.
Men jeg tenker at de skal jo ikke du, hvis det spørsmålet som du stilte innledningsvis gjelder når det gjelder, altså skal den vurderes i forhold til alle kompetansemål, så tenker jeg at de skal vurderes i forhold til kompetansemålene sett i sammenheng med hverandre, og relatert til sin yrkesinteresse ideelt sett. Sånn at de skal ikke vurderes i forhold til hva de kan knytte til hvert enkelt kompetansemål for seg. Og kompetansemålene vil jo ha ulikt innhold alt etter hva slags yrke de relateres til og tolkes i forhold til. For det er klart at et kompetansemål er stort i et av de yrkene som rekrutterer fra VG1 eksempelvis, og mindre hvis du relaterer det til et annet yrke. Og det er jo, og det betyr jo at hvis et kompetansemål er mindre i omfang og har et annet innhold, så er det jo det andre innholdet som de må vurderes for, altså det som passer det yrket de utdanner seg til, eller er interessert i, eller har jobbet relatert til. Betyr det at vi ikke kan sette opp en matrise med alle kompetansemål og med måloppnåelse, men at vi i arbeidsoppgavene må tolke det om til læringsmål, som igjen gjør om til vurderingsmål? Det var veldig komplisert, Anders, men, ja. Men jeg tenker nok noe i den retningen. Fordi at altså med de klare føringer for relevans og for dybdelæring og det som ligger nå, så kan vi ikke legge samme innholdet i alle kompetansemål til alle elevene. Fordi at dybdelæring for yrkesfag handler jo i stor grad om å få lov å relatere læreplanen til det yrke som du utdanner deg til eller er interessert i. Sånn at man kan ikke sette opp en matrise for at altså da må jo formuleringen være sånn at den passer til alle yrkene. Sånn at jeg synes det vil være en veldig vanskelig øvelse og samtidig ivareta føringene i fagfornyelsen. Vi får kanskje litt hjelp hvis vi ser litt på formålet med faget, eller? Ja, jeg tenker all teksten under om faget, den er jo viktig å forholde seg til, og det er jo veldig tydelig i forskriften at kompetansemålene skal forstås i lys av teksten under omfaget. Og der står det jo en del om relevans, og det står noe om bærekraftighet. Ja, litt forskjellig. Og at man skal forstå de i forhold til det. Men de skal først og fremst ses i sammenheng. Og det med helhet og sammenheng i opplæringen, det er jo likt noe som det har vært før. Og det betyr jo at vi må forholde oss til også å forstå det i forhold til det elevene har tenkt å bruke kompetansen til. Hvor ofte skal vi egentlig vurdere? Ja, det er jo et relativt spørsmål sånn sett. Altså, man skal jo i hvert fall vurdere til de formelle, i henhold til de formelle kravene. Men så står det også at du skal også vurdere, elevene skal ha tilbakemelding regelmessig. Og da er jo et spørsmål om vurderingen da skal inngå i et formelt vurderingsgrunnlag eller ikke. De skal jo uansett ha tilbakemelding og fremovermelding, og det er jo som regel veldig viktig for elevenes motivasjon og videre læring. Sånn at Men hvor ofte, altså formelt, så tenker jeg at ved slutten av naturlige læringsperioder da, som har ett og samme fokus, så tenker jeg det vil være naturlig å snakke seg gjennom arbeid og kompetanse relatert til de læringsmålene og de vurderingskriteriene som gjelder for perioden. Men sånn underveis så tenker jeg at som jeg sa på webinaret, at da må de få lov å slippe, de må vite at de kan prøve ut nye ting uten at de skal bli straffet med en dårlig karakter. Eller så vil de velge de trygge løsningene. Men i hverdagen, altså sånn type tommelen opp, og det å på en måte ha samtaler rundt ting som kanskje ikke funker som man ser, det tenker jeg må være veldig regelmessig. Nå har jo elevene veldig ulikt behov for det. Og jeg tenker at det må lærerens profesjonalitet være med å vurdere hvor ofte det er behov for vurdering. Noen kan kanskje greie seg med de formelle vurderingssituasjonene etter hver naturlige læringsperiode, for eksempel etter en uke, 14 dager, 3 uker. De kan sikkert variere litt i omfang. Mens noen har behov for mye mer regelmessig respons. Og det tenker jeg er læreren sin
det er jo læreren som ser. Ja, så som vi var inne på, da når vi samtaler med elevene våre og reflekterer sammen med det, eller hjelper de på en reflekteringsvei med, med å argumentere for løsninger og, og litt sånt nå, så har vi jo strengt da satt opp en form for vurderingssituasjon. Ble vi litt enige om mest da? Ja, det klart vi har det, men det klart at da vurderer jo læreren mye mer I hodet sitt I utgangspunktet når vi ser aktuelle konsekvenser som kan være fatal, kanskje. Ja, men I alle tilfeller så det vel sånn at det forhåpentligvis da, det vi prater om en 15 elever som oftest I hver klasse på yrkesfag, og vi prater vel med de om arbeidet, om hverdagen, om arbeidsutførelsen og holdninger og sånt nå. Så vi vel ganske tett på sånn naturlig I fag- og yrkesopplæringen, kanskje med løpende vurdering da. Ja da, og det klart at de her hverdagssamtalene og hverdagsresponsen som går imellom de her formelle vurderingssituasjonene jo kanskje det aller viktigste for elevens læring. Men det vil jo ikke være formelle vurderingssituasjoner, og det tenker jeg egentlig litt viktig å skille imellom. Sånn at altså, noen elever går jo av gårde og klarer seg uten et spørsmål til refleksjon underveis kanskje. Mens noen trenger bekreftelse hele tiden, og det der tenker jeg læreren god til å regulere og til å gjøre I hverdagen I tråd med elevene sitt behov. Og jeg tenker også, det handler jo også om, hvis vi snakker om elevmedvirkning knyttet til vurdering, så var jo det du var inne på innledningsvis, altså det å drøfte alternativer, det å vurdere ulike alternative løsninger jo en ting. Men det jeg tenker også en viktig bit av det at elever må få lov å være med og velge hva de vil bli vurdert I. Altså være med og bestemme vurderingskriterier, altså hva det skal være fokus på. Det kan jo gå til at når vi tenker at vi ferdige med, at noen elever usikre på det, gjerne vil ha det med til neste gang. Og det kan handle om sikkerhet, eller det kan handle om tekniske ting som de ikke føler seg ferdig med, ikke føler seg klar på. Så den type medvirkning, tenker jeg, er viktig. Hvor mye elevmedvirkning skal vi legge til rette for I vurderingsarbeidet? Har du noe, ikke prosent, men som en arbeidsform da? Ja, nei, jeg tenker jo at de systematisk må være med I vurderingsarbeid, og jeg tenker at I forhold til elevene si egen vurdering, både når det gjelder kvalitet på eget arbeid og hva de kan ha lært, så tenker jeg at det må være med egentlig hele tiden. Og så tenker jeg at det må jo ha avgjørende betydning for lærerne også, og deres vurdering av læringskompetanse, at deres egen vurdering brukes som grunnlag for å vurdere deres forståelse av kvalitet og kompetanse. Hvordan legger vi til rette for vurdering for elever som framstår som umotiverte, uinteresserte? Da vil jeg vel kanskje I utgangspunktet tenke at ikke det en vurderingsutfordring, men at det mer en utfordring knyttet til opplæring, at de ikke klarer å treffe det behovet de har. Fordi at for at vurderingen skal ha noe for seg, så må jo eleven ha et mestringsbehov. Altså de må ha behov for en tilbakemelding. Og da tenker jeg at hvis de ikke jobber med ting de synes interessant, så har de heller ikke behov for noen vurdering på det. Nei. Sånn at for meg så handler det først og fremst om å treffe på opplæringsaktivitetene. Altså det at de eksempelvis får lov å jobbe med noe de synes interessant, og ideelt sett interessant I forhold til noe de har planlagt, eller I hvert fall kan tenke seg til å utdanne seg til. For da vil de ha et behov for å vite hvor godt fikk jeg til det her nå. Hvis det uinteressante ting, så har de ikke behov. Sånn at jeg tenker, umotivert, det tror jeg først og fremst har med hvis vi skal se, altså det som kan relateres til opplæringen da, så handler det om arbeidsoppgavene de gjør, og ikke om vurderingspraksisen som sådan. Kan det være at de umotiverte for å få tilbakemelding og vurdering på ting de ikke får til?
Ja, og det kan kanskje være det å ha mer fokus på det du får til da. Så det noe hyggelig å høre alltid. Ja, det jo en del ulikheter i vurdering. Det kan være ulik vurdering, ulik vurderingspraksis, ulike vurderingskriterier. Ikke bare på nasjonalt nivå, men innenfor fylker og kanskje til og med på samme skole hvis man har to H-klasser eller flere eller to elektroklasser. Er det problematisk? Nei, problematisk, det tenker jeg vel ikke at det men, men når du snakker om ulik vurdering, så tenker du at det kan være fint med en felles praksis? Ja, skulle vi hatt mer standarder, flere maler? Altså, jeg tenker jo at det alltid lurt å gjøre kanskje et felles arbeid med hva som aktuelt å vurdere i ulike sammenhenger. Sånn at man kan ha noen grove felles vurderingskriterier som angir et fokus I vurderingsarbeidet gjennom året, det tenker jeg jo helt sikkert kan være lurt. Og det vil jo også samle sånn at det blir en viss likhet rundt det man har fokus på, og det elevene får respons på. Og ikke minst det de lærer å vurdere sitt eget arbeid og sin egen kompetanse I forhold til. Men når det sagt, så tenker jeg at elevene har jo ulike behov. Og det betyr jo at de må få lov å bli vurdert også på det som relatert til deres individuelle behov. Altså at det kan være egne vurderingskriterier på en elev, eller på to eller fire, som ikke de andre har. Det må det være rom for. Og her tenker jeg jo også at det lærerens profesjonalitet som tilsier hvordan man må variere over det som felles. Så det trenger... Man må ha en viss fleksibilitet også I hva som skal ligge til grunn for vurderinger for å få til tilpasset opplæring. Noen bruker lang tid på å knekke kodene innenfor et område, mens noen tar det forholdsvis fort, og så kan det være omvendt en annen gang. Og da betyr det at hvis elevene sier at jeg har behov for at du vurderer det tekniske arbeidet mitt denne gangen også, selv om ikke det står som vurderingskriterier, så tenker jeg at det må være noe de må kan ha innflytelse på. Så da trenger det altså ikke å være... Så gærent å ha ulik vurderingspraksis og vurderingskriterier mellom to elever I samme klasse, eller det forstår jeg det riktig, som løser samme oppgaven? Ja, det tenker jeg må være mulig. Og da tenker jeg det vil kunne være naturlig at de har en 2-3 felles kriterier, men at de også har mulighet til å velge hvert sitt, for eksempel. Altså sette opp et eget vurderingskriterie som basert på de valgene de gjør, eksempelvis. Ja. Så de skal jo ha vurdering relatert til de valgene de faktisk gjør og når de velger ulikt så må det også kan dra med seg at de kan ha et vurderingskriterie eller to som ulikt Men tverrfaglige oppgaver hvordan legger vi til rette for vurdering der? Har du noen tips? Ja, altså for meg så jo yrkesoppgavene den veldig gode knaggen, for der noen fellesfagene integrert. Og det betyr at hvis man kan få til å observere hvordan de gjør beregninger, hvordan de får til den vinkelen, hvordan de beregner de priserne, hvordan de kommuniserer med folk, på norsk og engelsk eventuelt, hvordan de forstår engelsk materiell som de må forholde seg til, så tenker jeg at det kan... det jo den enkleste måten for meg, tenker jeg, å få til tverrfaglighet på en naturlig måte. Det kan observeres, og det kan delvis dokumenteres. Sånn at, men å gjøre det som del av en yrkesoppgave, og dermed en naturlig del av den yrkeskompetansen elevene skal utvikle, det tror jeg veldig lurt motivasjonsmessig også for elevene. Men også for at det jo den kompetansen elevene skal utvikle, de skal jo bruke de her fellesfagene I arbeidet sitt etter hvert. Og sånn at det å få en respons på hvordan de får til det I arbeidet underveis, det tenker jeg kjempeviktig. Og det kan man jo også relatere til yrkesfaglig fordypning, som vi snakket litt om I sted. Altså det å ha planer for fellesfagene der ute, og det å oppsummere hva de har lært knyttet til det, det tenker jeg kjempeviktig. Ja. På slutten litt sånn dagsaktuelt tema. Dette her spilles vi inn I slutten av april 2021, det koronatider. Vi nærmer oss sluttvurderinger. Sommerferien knakker på døra, så man nok litt I innspurten mange steder.
Skoleåret har jo vært uforutsigbart, både vanskelig kanskje å planlegge vurderingssituasjoner og stor grad av fjernundervisning mange steder, altså via nett. Hva tenker du om den vurderings... Hvordan sikrer vi oss et godt nok vurderingsgrunnlag nå, Grete? Ja, jeg tenker at det jo en kjempeutfordring for mange fag. Altså, det veldig vanskelig å lære seg praktiske ting via fjernundervisning. Nå har jo mange organisert skoletida når det har vært åpent, sånn at man får, i hvert fall alle får en viss tid da, i skoleverksted og kan gjøre praktisk arbeid. Men det klart at det en kjempestor stor utfordring. Men jeg tenker at uansett så må man i hvert fall sørge for at elevene får anledning til å gjøre helhetlige oppgaver, hvor de kan få lov til å finne egne løsninger. Sånn at man har en konkret vurderingssituasjon knyttet til det. Om det må fordeles over mange dager for å få tatt hele klassen, ja, så må man gjøre det, tenker jeg. Men at det mange ungdommer som betaler forholdsvis dyrt for det året som har gått, det tenker jeg det ingen tvil om. Så over flere dager og en arbeidsform som kanskje gjør at noen elever i gåsøgne blir sittende hjemme uten noe å gjøre, er det det du sa nå, eller? Vi sitter hjemme uten... Uten liksom noe tilrettelagt undervisning, da? Det var ikke det du sa, nei? Nei, jeg tenker at da må man dele klassen kanskje opp i tre. Ja. Sånn at man har 5 elever inne samtidig, men at de får anledning til å gjøre helhetlige oppgaver, sånn at de kan få vist så mye kompetanse som mulig knyttet til ja, arbeidsprosessen først og fremst. Altså det å planlegge et arbeid og det å gjennomføre det, organisere det, handle alle de tingene der, sikkerhet, altså måten de forholder seg til et helhetlig arbeid, det tenker de må få muligheten til å vise. Men hva gjør det 10 andre i mellomtida? Hva sa du? Hva gjør det 10 andre i mellomtida? Nei, de kan forberede seg, og det er mye de kan gjøre i forhold til å få vist kunnskap. Jeg tenker meg jo at en sånn helhetlig oppgave også må ha en samtale til slutt. Ja. Og at man kan få det der hvis man har 3-4 dager på seg så vil man kunne få til å forskyve det ja. Sånn at det å planlegge også den slutsamtalen og det å få tenkt litt underveis og vist også kunnskap knyttet til den helhetlige arbeidsprosessen det tenker de kan vise i planene sine de kan vise det i drøfting av alternative måter og så videre underveis, eller til slutt i en samtale. Er man jo et par lærere der, så kan man kanskje få til noen samtaler underveis da. Kanskje bruke litt ekstra tid på vurderingssamtaler med mål om å virkelig få tak på det elevene faktisk kan, har lært å reflektere rundt, eller? Ja, og det derfor jeg tenker at hvis man får til helhetlig oppgave, så kan veldig mye gå inn der. Og så har man vel vurderingsgrunnlag på små biter, vil jeg jo tro, både på kunnskap og forhåpentligvis på noen ferdigheter også, som man har fått gjennom året. Jeg vet jo at mange elever som har vært ute i en bedrift har hatt muligheten til å være ute. Kanskje kan man bruke den muligheten også til å samarbeide med kontaktpersoner der ute om vurderingsarbeidet spesielt. Ja, så godt. Da var vi kommet egentlig nederst på lista med de temaene de som deltok på webinaret var opptatt av, som vi kanskje ikke fikk tatt konkret tak i. Er det noe du vil legge til nå på tampen, Grete? Nei, det er vel egentlig ikke det, men jeg tenker på altså, forholdet mellom de oppgavene de gjør, og vurderingspraksisen tenker jeg vi kanskje har fått snakke litt lite om. For verdien av å få lov å jobbe med oppgaver som i tråd med det behovet elevene har, det en såpass viktig bit at det egentlig litt vanskelig å snakke om vurdering uten å snakke om opplæringen i større grad enn det vi har hatt anledning til nå, sånn at det kunne kanskje være noe å tenke litt mer på fremover. Særlig det med åpne oppgaver og... Ja, samarbeid med arbeidslivet. Ja, for det er jo åpenbart integrert. Er det en felle vi gjør, og så dele opp
fag- og yrkesopplæringen i ulike segmenter, og så legger vi ett element under lupa og kanskje glemmer helheten? Ja, i hvert fall så tenker jeg at det kan være noen som tenker annerledes opplæring enn det jeg har tenkt når vi snakker om vurdering. Sånn at det med at den felles plattformen som vi hadde fått hvis vi hadde snakket litt mer utfyllende eller grundig om opplæringen etter fagfornyelsen, ja. Så ville vi i større grad kanskje ha utviklet en felles forståelse også for vurderingsarbeidet. Men man må jo velge et fokus. Og nå var fokuset vurdering, og det tenker jeg må være helt greit. Så får vi heller, jeg håper jo det at det dukker opp litt sånn behov underveis i mellom de her webinarene som gjør at man kan komme inn på de tingene som vi snakker om nå, det i senere anledning kanskje. Ja, for vi på tilbudssiden. Da takker jeg for at du kom til yrkesfagpodden professor Grete Haaland fra Høgskolen for yrkesfag. Ja, det bare hyggelig, vet du. Og takk til dere for at dere hørte på Yrkesfagpodden, som en podcast fra Kompetansesenter for yrkesfag på Oslo Met. Hvis dere nysgjerrige på webinar om vurdering, så finner dere det på YouTube og søke opp YouTube-kanalen vår der, som heter Nasjonalt Kompetansesenter for yrkesfag. Eller så kan dere prøve å finne lenka i episodebeskrivelsen av denne podcasten. Og så finner dere yrkesfagpodden på Facebook, og da kan dere diskutere denne episoden og tidligere episoder. Takk for at dere hørte på.